Tiene video. E termina. Den var veldig rask, så ingen hørte hva sang det var. Men det var Alicia Keys med No One, siden det er yndlingssangen til mine. Håper du likte det. Mina, hun er den jeg har opplevd mest med. Hun er kjempekul. Vi har vært på Amigo sammen. Hei, jeg heter Mina. Og jeg er Maria. Og så har vi vært på gaven sammen. Det var jo veldig kjekt, sammen med Nora. Der møtte vi Katrine Sørland, og så fikk vi være modeller. Det var kult. Og så vi har skjønt for hverandre i litt mer enn 3 år. 3,5 eller noe sånt. Cirka, tror jeg. Ja. Men vi har blitt veldig gode venner, bestevenner i løpet av den tiden. Så vi feirer nyttårsaften og sånn, siden alle hennes familie er venner med de i vår familie. Så det er jo kjekt. Hvis du ser den videoen min, er glad i deg. Håper du liker denne videoen. Den er jo bare til deg, så det er ikke så interessant for dere andre, ikke mine, som ser denne, men håper dere liker den. Og nå kommer en av mine sine andre yndlingssanger sin musikkvideo.